Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen ulike tallfølger, og vi skal prøve å typebestemme de og se om de er aritmetiske eller geometriske, eller eventuelt noe annet, og hva disse begrepene betyr. Vi skal også repetere litt dette med rekursiv og eksplisitt formel. La oss begynne med en enkel tallfølge. 1, 2, 3, og så videre. Hvis vi skal se på hva den rekursive formelen til denne tallfølgen her var, så vi at an, den var gitt ved verdien til leddet før, plusset med 1. Og den eksplisitte formelen, den blir rett og slett bare n. Så an er rett og slett lik n. Vi skal etter hvert se på ulike typer, men la oss ta en tallfølge til. 1, 4, 9, 16, og så videre. Hvis vi skal ta en rekursiv formel for denne tallfølgen, så husker vi kanskje fra forrige film at den var gitt ved at vi tok verdien av leddet før, altså an minus 1. Så måtte vi legge til 2 ganget med n minus 1 for å få disse oddetallene. Den eksplisitte formelen var ganske grei, for den var n i a. Slik. La oss ta en tallfølge til. 2, 4, 8, 16, og så videre. Hvis vi skal lage en rekursiv tallfølge her, så ser vi at hvert ledd er egentlig bare ganget med noe. 2 ganger 2 er 4, 4 ganger 2 er 8, 8 ganger 2 er 16, og så videre. Så an her, det vil være foregående ledd, an minus 1, og så ganger vi dette med 2. Oi, faen. Hvis vi skal ha en eksplisitt formel for dette, formet er like sen her også, så ser vi at det kan vi ganske enkelt få til ved å ta 2 og opphøye i 1. Fordi 2 i første er 2, 2 i andre er 4, 2 i tredje er 8, og så videre. Vi kan ta en annen tallfølge. Vi kan ta 2, 3, 5, 7, 11, og så videre. Dette her er jo primtallet, og de er ikke så lett å finne noen formel på. Det er ikke sånn at alle tallfølger har en formel. Så her hvor vi har primtall, så er det ikke noen rekursiv eller eksplisitt formel. De er for spesielle. Og det finnes en del andre tallfølger hvor da dette gjelder. Ok, la oss nå til slutt prøve å typebestemme disse tallfølgene. Og da ser vi at det finnes to hovedtyper her, stort sett. Den første tallfølgen her ser vi at fra et ledd til et annet, så legges det til en verdi. Så i tallfølger hvor hvert ledd er kun leddet foran addert med en verdi, så kaller vi den for en aritmetisk
tallfølge. Aritmetisk. Så hvis vi tar foregående ledd og adderer med en verdi, og det er på en måte formelen, så sier vi at den er aritmetisk. En annen type tallfølge, det er hvis man tar foregående ledd og multipliserer med en fast verdi, en konstant. Da sier vi at tallfølgen er geometrisk. Slik har vi definisjonene på aritmetiske og geometriske tallfølger. Skriv det opp en gang til. En aritmetisk tallfølge. Der har vi at hvert ledd er addert med en konstant, og i en geometrisk tallfølge, der har vi at hvert ledd er multiplisert med en konstant, for å da finne neste ledd. Og husk på at det er ikke sånn at alle tallfølger havner inn i en av disse to kategoriene. Det finnes noen tallfølger hvor vi ikke kan si noe om det ene eller andre. Da kan man bare skrive en annen type